Om så sitter studentorkestern upp och ner på tur. Hej, jag heter Ola och jag studerar trompet på konservatoriet i Tromsø. Hvorfor har du valgt å studere musikk? For musikk er det jeg synes er gøy. Jeg har lyst til å jobbe med musikk resten av livet. Do it! Tromsø? Tromsø! Miljøet er kjempebra. Jeg går i en kjempeflott klasse med masse folk. Det kommer folk fra overalt. Konservatoriet har veldig masse øvingsrom, og det skjer veldig mye her hele tiden. Det er alltid mer enn nok å være med på. Alle de prosjektene vi skal ha, alle de konsertene som kommer til å være. Yo! Ja, nå er vi på vei hjem, og det er helg! Og det er en nydelig sol. Hva er det sol? Og det er minus 10 grader. Hashtag Tromsø. Hashtag Tromsø. Sånn kan vi gjøre. Så går fint det! Perfekt! Wow! Okay, knock.